Velkommen. Dere et vakkert skue. Det herlig å se ut over en nesten stappfull sal med mennesker som har lyst til å høre om tjenestedesign. Det jo da vår første parallellsesjon på Nokios. Det lenge siden tjenestedesign ble tatt i bruk i offentlig sektor innenfor prosjekter, og det noe som flere ganger har vært tema på Nokios. Senest I går på kurssesjonen så hadde vi tjenestedesign som et tema. På den sesjonen her så ønsker vi å løfte blikket litt og se på tjenestedesign I et bredere perspektiv enn bare tjenestedesign av et enkelt prosjekt, men også se hvordan tjenestedesign kan brukes som et strategisk verktøy, hvordan man kan se på tvers av etatsgrenser når man jobber med tjenestedesign. Hele veien så jo det viktige at vi lager gode tjenester for brukerne våre, men hvis vi skal få til det, så kan vi ikke se på hvert enkelt prosjekt isolert. For å belyse dette temaet så har vi fått med oss tre knallgode foredragsholdere. Og først ut så Trude Hole, som kommunikasjonssjef I Bouvet. Trude utdannet produktdesigner ved NTNU. Hun har en master I technology management fra NTNU og NHH I tillegg. Og hun har jobbet lenge I bransjen. Skal jeg legge til at det ikke første gang at Trude på Nokios, og det heller ikke første gang at Trude snakker om tjenestedesign. Forrige gang var tilbake I 2014, så du har jo rett og slett blitt litt sånn Nokios tjenestedesign-veteran, men du skal belyse temaet fra et litt annet perspektiv enn sist. Så vær så god, Trude. Tusen takk. Jeg har jo vært lenge I bransjen, skjønner jeg. Da jeg startet med tjenestedesign, eller en gang het ikke det, så lagde vi hjemmesider. Min første hjemmeside var for Lånekassen I 2003. Da brukte vi også designmetodikk, og den gang het det brukerscenarier, ikke brukerreiser. Men det var mye av den samme metodikken. Når man så på tjeneste- eller designmetodikken, så det også brukernes perspektiv, og vi så at det her var det potensial for å bruke teknologi på andre måter også den gangen. Og derfor tok jeg med det halvåret med en ekstra reise på MIT, og så hvorfor, på forretningssiden, hva skjer da. Og derfor skal jeg, har jeg nå prøvd meg på å lage en definisjon av tjenestedesign 2.0, og litt hvorfor den har blitt slik den har blitt. Digitalisering jo I høysetet. Alle snakker om digitalisering, og jeg tok med dette sitatet fra Heidi Austli. Vi digitaliserer overalt, men vi gjør det I blinde. Vi tar grep vi ikke klarer å hente effekten ut av. Fallhøyden aldri vært større for Norge, samtidig mulighetene enorme. Og det her tjenestedesign kommer inn under muligheter. Ved å se brukernes perspektiv og fange disse problemstillingene, så kommer det på veldig mange muligheter til å lage gode tjenester. Jeg har tatt med definisjonen fra DeFi på hva tjenestedesign Tjenestedesign skiller seg fra andre utviklingsprosesser ved at den brukerkentrert og helhetlig. Grunntanken å sette brukeren I sentrum for utviklingsprosessen og se hele tjenestetilbudet fra brukerens perspektiv. På den måten kan tjenestedesigneren utvikle og organisere mer verdifulle, effektive og helhetlige tjenester som svarer på reelle brukerbehov. De helt andre løsninger enn dersom vi hadde tatt utgangspunkt I forvaltningens behov. Men hva betyr dette? Vi ser denne skissen her, så ser man å sette brukeren I fokus. Før så hadde man en organisasjon som leverte tjenester, og I det private så ønsket man å skape behov I en markedsføring til brukerne, eller kunden for de. I forhold til forvaltning og offentlig, så har man levert tjenester basert på regelverk, og slik man organisert, hvis man kan si det den måten der. Men hvis jeg ser på skissen til høyre, så setter man brukerne I sentrum, og det krever ganske mye organisasjon til å kunne levere disse tjenestene. Det vil si at det kommer en elefant I rommet. Hvis man ser på verdiskapingen, den skjer basert på brukerne. Og da man organiseres for å kunne levere de tjenestene som man har klart å definere og utviklet. Og dette for å få gevinster. Gevinster mye mer enn regneark. Her kommer menneskene inn. Også blant de ansatte. Det veldig mange mennesker I organisasjonene som jobber med det gamle. Jeg vil ta med et utsagnet fra en av mine kollegaer I Bouvet. Endring må ledes. Dette ikke en oppgave som kan delegeres ned I eksisterende organisasjon. Det vil bevare det gamle. Og det min erfaring fra å jobbe I ganske mange tjenestedesignprosjekter, at vi
kartlegge brukerens perspektiv, men du kommer til å levere det, så vi fortsatt organisert på den gamle måten. Det vil si, hvis du ser tjenesten 1.0, den oppstår ofte veldig nært prosjektet. Det et prosjektmandat, og man gjennomfører en reise basert på det, og man leverer en tjeneste, den kan være digital, men det skjer også I andre sammenheng, men for oss det digitale tjenester. Og det kan skje mange av de I organisasjonen. Hvis det en stor organisasjon, så har du ofte kanskje flere prosjekter som bryr seg tjenestesign parallelt. Det som skjer at vi skaper jo nye silor I tjenestene. Og ofte så det jo overlapp, men du skaper disse silotjenester for det innenfor det mandatet til det prosjektet. Det vil si at 70% av tjenesteprosjekter ikke blir implementert. Det vanskelig å ta beslutninger, for noen tjenesten eies av flere. Den kan eies av forretning, den kan eies av kommunikasjon, den kan eies av IT. Og da blir beslutningene vanskelig, og det blir kanskje litt omfattende, så den store elefanten. Og det gjør at det såpass få blir implementert inn helhetlig. Så hva da tjenestesign 2.0? Her har jeg prøvd meg på en definisjon. Det å ha brukeren I fokus ligger I virksomhetens DNA. Virksomheten evner å ha vilje til å se helheten, tenke langsiktig og samtidig bygge sten for sten. Og hva betyr det? Det vil si at man må jobbe tverrfaglig I prosjektene. Du har brukerne som man kartlegger og får innsikt om. Du har også virksomheten, og du har de ansatte der som også mennesker. Og du har IT, og du har tjenestesign I midten. Samtidig må man se på organisasjonen og ved eierskapet til prosjektet for å kunne klare til rettelegge for å levere de tjenestene og få den gevinst man ønsker ut av det. Det vil si at man har franket enten I toppledelsen, og eid eller startet I toppledelsen. Det kan godt skje nede I organisasjonen, men da må også være eierskap I toppledelsen som tilrettelegger for at man klarer å ta ut de gevinstene og organisere deretter. Og når jeg tenker på organisering, så type det hvordan grupperingen hvordan KPI-ene hvordan kompetansen hvordan prosessen for å få det til, for å få levert. Jeg har tatt med to caser, to eksempler. Statens innkrevingssentral, som et prosjekt jeg var med på I 2010, og et hos NAV fra 2012-2014. Det ene eksempelet har da toppledelsesforankring, det andre litt nede I organisasjonen. Så vi begynner med Statens innkrevingssentral. Det NAV sitt, Statens innkrevingssentral. Det deres digitale transformasjon. De startet da med en problemstilling I 2010, De hadde manglende oversikt over prosessene. De hadde silotenkning mellom de ulike avdelingene. Jeg husker jeg var der og satt på, da de tok inn telefonen, og hos namsmannsavdelingen så pekte de opp, og kreditoravdelingen så pekte de ned. Ja, de der oppe og de der nede. Det var veldig skille, også fysisk skille mellom avdelingene, men det var jo de samme brukerne eller skyldnerne de betjente. Det gjorde at det var veldig ulik behandling mellom møtepunktene til skyldnerne. Og ikke minst hadde også brukerne eller skyldnerne språkutfordringer. De får varsel om utleggsforretning, og da husker jeg en som spurte hvor denne butikken hen. Det veldig vanskelig å forstå det språket, samtidig som disse brukerne eller skyldnerne I en vanskelig situasjon, særlig hvis du har kommet til landsmannen. Da har du et problem. Og det også at de så at de hadde manglende evne til raske endringer. De så også nettstedet de hadde I 2010, det var laget I 2004. Man fulgte ikke helt med I timen, så at her må man gjøre en ting. De forretningsmålene de satt seg I 2010, det var å frigjøre ressurser til å løse andre oppgaver som ikke enkelt lar seg løse på nett. Det var å mobilisere skyldneren til eierskap over egen situasjon, og å motivere skyldneren til selvbetjening og skape en primærkanal for kommunikasjon. Dette var langsiktige målsetninger som de satt seg I 2010. Og samtidig så innså man at dette vil sannsynlig bli den største omstillingen SI noensinne har vært igjennom. Det ble gjort en grundig analyse hvor vi benyttet personas. Og disse personene som har levd videre fra 2010 og mange år fremover. Personasene representerer igjen store segmenter, og det personer bak hvert. Her også det å se det menneskelige, det å se følelser. Du merket veldig tydelig når du satt og hørte på telefonen, det var veldig mange følelser I de telefonene som kom inn I forhold til hvordan du da reagerer ved bruk av tjenesten.
Brukerens økosystem svært og uoversiktlig. Det ene hvordan man kontakter statens innkrevingssentral. Det andre også de forholdene rundt. Brukeren, altså hvis du hadde kreditoren, det kunne være lånekassen eller NRK. Veldig mange visste ikke når ble lånet mitt overført hvis du mislodd lånet overført til statens innkrevingssentral. Så de ringte frem og tilbake til de ulike kreditorene. Og det ble veldig mange kontaktpunkter, samtidig som da kanskje man ikke forstod brevene, så man på telefonen at det var veldig mange kontakt. I tillegg i den tiden der, så også var det veldig mange som ringte om hvor bank, hva bankkontonummeret. Da sitter høyt kompetente mennesker og tar imot den type telefoner. Tjenestedesign består mye mer av det å lage brukerreiser, og det her designfaget kommer inn. Det å se muligheter. Når man skal designe en tjeneste, så det viktig i den tidlige fasen å se hvilket løsningsrom det vi har, og der kommer det tverrfaglig inn, og der kommer brukeren inn. Det å tilrettelegge for at man har en liten prosess på å se hvor det vi vil hen, det for det, når du endelig tar valget, så har det store konsekvenser for prosjektet videre, i forhold til kostnader, organisering og effekter. Det å bruke analysene, og ikke minst også sjekke hva gjør andre. Hva skjer der ute? Hvilken trender det? Og også involvere organisasjonen i den sammenheng. Hvordan kan vi organisere oss til å levere dette? Og det at brukeren alltid i sentrum. Det vi så på Statens innkrevingssentral, de satte langsiktige mål. De lagde en plattform først, på det å tilrettelegge for en bedre brukeropplevelse. De omorganiserte, fra silo til prosesser. Og så har de bygget sten for sten i løpet av de årene siden 2011, hvor dette ble lansert. De har brukt også teknologi, for tjenestene brukerdrevet, men de har også brukt teknologi til å forbedre de tjenestene de allerede har. Og der får du effektiviseringsgevinstene. I tillegg nå som vi inne i 2017, så ser man at man har faktisk rettlagt det øverste målet, det å frigjøre kapasitet til å gjøre ting som ikke kan digitaliseres, da å kunne gjøre en prediktiv analyse for hvem kan ringe og veilede. Da ser man den langsiktige målsetningen som de har tatt med. Nå det inne i ny fase, fordi det har skjedd såpass mye siden 2011 at neste ble lansert. Brukerferden endrer seg ganske mye. Så når man går i ny fase og revitaliserer sismo.no. Gevinstene, de har 70% digitaliseringsgrad når det gjelder frivillig innkreving. 76% på flere avdrag på innloggede sider. Det som interessant at de ser de som går inn og gjør avdrag, de også mer sannsynlig at de betaler gjelda. De har faktisk økt antall henvendelser, og det positivt hvis jeg så de overordnede målene. De ønsker at folk skal ta ansvar for egen situasjon, og at man ønsker å være mer selvbetjent, og også at den økningen ligger på nettet, at de har fått en primærkanal. Og så har fått en reduksjon i de kostbare kanalene. Hvis vi ser på NAV. NAV har lansert den digitale dagpengesøknaden. Dette mer enn en tjeneste som levert på nav.no. Den ble lansert i mars 2014, og man så da 4 måneder etterpå at man nådd høyere mål enn det man hadde tenkt i forhold til bruken. Det var 75% som brukte søknaden, og målet var 65. Det man stilte spørsmål om da var, ja, hva med de som ikke bruker den? Hvem de? Og hva skjer egentlig når de bruker søknaden? Søknaden fungerte godt, men tikket og gikk ingen tekniske feil. Og der tjenesten 2.0 kom inn. Jo, nå må vi analysere hva skjer egentlig. Så vi gjorde en grundig analyse, intervjuet mennesker, hentet statistikker for å se hva som skjer. Og da fant vi en ting. Og det var at det var 30% økning i klager innen geografisk mobilitet. Og det var morsomt, for det vi hadde jo da man leverte papir, så krysset du at du ikke kunne flytte. Men da vil noen veilede deg og si at det kan du ikke gjøre, da får du ikke dagpenger. Men du sitter i et annet format, du sitter hjemme og gjør det. Så var det ingen som sa det til deg. Så du krysset, nei, jeg vil ikke flytte. Og vi så veldig tydelig den gangen, i 2014, da var det oljenedturen. Det var kvinner på min alder som hadde barn til 6-9 år, som hadde nettopp kjøpt nytt hus. De kunne ikke flytte. Og det som skjedde da, det jo interessant, for da lagde vi noe som vi kaller Feilonas, og navnet, altså Feilonas basert på personas, vi tar feilens reise gjennom NAV, og får penger og øre på den, kroner og øre på den. Og da så vi at denne setningen, og den muligheten til å krysse nei, og det at brukeren ikke forstod konsekvensen av det, kostet NAV 1570 kroner per bruker, eller 1570 kroner per søker, og ikke minst, den brukeren mistet 2-3 uker med dagpenger. Og hvis du tenker det stresset som ligger bak, nå har Kari som eksempel, hun har en ganske stressende situasjon når hun prøver å ordne opp i den situasjonen hun har kommet i.
Så hvis du begynner å gange rett med antall søker, så får du ganske store summer. Og det interessant også å bruke, for her litt den tjenesten Tone kommer inn I, for de sitter jo på hver sin silo I avdelingen, eller I organisasjonen. Så man kan si, ønsker vi å investere, la oss si 1,5 million da, I denne setningen, eller ønsker vi å endre det? Og da begynner man å se, ok, her kan vi begynne å gjøre elementer, og gjøre endringer. Så det ganske interessant hvis du bruker økonomi til å synliggjøre disse feilonasene, og hva de egentlig koster. Så en oppsummering, hva suksessfaktoren for tjenestesign 2.0? Jo, brukerne alltid I sentrum, og det må gå hele veien ned. Det ikke bare I brukerhelsesnittet. Toppledelsen må ta initiativ til tjenesten, ellers må de I alle fall eie og tilrettelegge, ellers så får du at du ikke klarer å gjennomføre. Og det bare energityver. Du må ha overordnede og langsiktige mål. Man kan gjerne bryte dem ned I KPI-er, sånn som Statens innkrevingssentral gjorde, for å måle, men du må ha noe som du har langsiktighet å jobbe etter. Og du må ha brukerne som ser brukeren som mennesker, og det gjør man ikke I spørreskjemaer I store, det datagrunnlag, men du må snakke med dem. Og da ser du veldig tydelig på kroppen om hvordan de reagerer. Du må utforske ulike tjenestekonsepter, ta seg den tiden, selv om man skal jobbe lean og kjapt, må man ta seg tiden og se hvilken retning skal vi ha, for det noen gang begrenset hvor lang tid du går tilbake igjen. For det der du legger kostnadene og ser mulighetene. Du må tenke helhetlig og stegvis, og gjerne I tjenesten og ta med organisasjonsutviklingen, legge opp organisasjonen slik det etter. Ellers så klarer man ikke å levere på de tjenestene man utvikler. Og du vil få motstand når du mangler kompetanse. Du må veksle mellom brukerdrevet og teknologidrevet. Det å være brukeren I fokus tilsier at du ikke skal bruke teknologi til å levere de tjenestene bedre og få effektiviseringen I organisasjonen. Og måling KPI som støtter opp under og ønsker endring. Hvis man har noen måling I en avdeling, så vil man jo ikke hjelpe en annen avdeling hvis man måles på noe annet. Og hvis man da organisert etter den gamle måten og skal levere digitale tjenester, så vil man stritte imot I hele organisasjonen til å få det til. Og ikke minst analysere gevinster og konsekvenser etter lansering. Ofte da man ferdig legger prosjektet til siden og begynner på neste tjeneste. Ta med seg den og læringen inn I neste, og da også intervjue mennesker. Ikke bare se på statistikk og webanalyser, fordi da får du ikke følelsene til de der ute, og du ser egentlig ikke hva som skjer. Så dette min definisjon og suksesskriterier av tjenestesign 2.0. Da har vi faktisk tid til et spørsmål eller to. Det noen som kunne tenkt seg å bidra med det? Kom igjen da. Var det noe dere lurer på? Nei, da ser jeg ingen hender. Da var det sannsynligvis så krystallklar at det ikke var noen som lurte på noen ting. Da sier jeg tusen takk, og så får du innledegave fra Nokios. Vær så god. Takk, takk. Takk. Så går vi over på vår neste foredragsholder. Det jo få virksomheter I Norge som har kontakt med så mange brukere som det NAV har. Og til å belyse da hvordan NAV jobber med tjenestedesign og hvordan man har tatt I bruk denne metodikken, så har vi fått med oss Aksel Sponås. Og Aksel har jobbet rundt ulike utviklingsprosjekter I NAV de siste 6 årene, og skulle være svært godt kvalifisert til å gi oss et godt innblikk I der. Så vær så god, Aksel. Nei? Jo, bestemmer dere det? Ja, jeg skal si litt om NAV og tjenestedesign. Jeg skal bare starte med å si at jeg ikke designer, ikke tjenestedesigner, ikke grafisk designer, ikke interaksjonsdesigner. Jeg en ja, en halvstudert røver, sammenlignet med Trude I hvert fall. Og jeg jobbet med digitalisering I NAV egentlig fra 2011. Og har ja, vært med på en reise der. Jeg skal si noe om hvordan vi har tatt I bruk tjenestedesign I NAV. Og så får vi se hvor langt vi kommer. Jeg har veldig mye på hjertet.
Jeg begynner der, egentlig. Det Trude også var inne på. Det definisjonen til DeFi på kjennelsedesign. Og det grunntanken. Altså, og det som skiller altså, kjennelsedesign fra andre designmetodikk, eller metodikk generelt sett, at den både brukersentrert og helhetlig. Så den ser både det lille aspektet til bruker, men den også ser på helheten som, som bruker beveger seg i. Ser på hele konteksten, hele situasjonen. Det mener vi veldig verdifullt med tanke på tjenesteutvikling generelt sett. Tjenestedesign, slik vi ser det, handler I bunn og grunn om problemløsning. Og hvordan vi kan gå fra en veldig diffus problemstilling som en bruker kan oppleve I møte med oss eller andre til noe konkret og håndfast I form av en løsning. Om den digital, eller om det en endring I en prosess, eller noe annet, det vet vi ikke. Men vi har et problem, vi har en prosess, og vi har en løsning. Tjenestedesign svarer veldig godt til den utfordringen. Og for å få til det, så det selvfølgelig da brukerinvolvering essensielt. Fordi vi må ha brukers involvering for å lage den gode, riktige brukeropplevelsen. Mange snakker om den gode brukeropplevelsen, vi snakker om den riktige brukeropplevelsen. Det en forskjell I det. Og så handler det selvfølgelig til slutt om gevinst. Gevinst for alle involverte. Brukere, virksomheten, samhandlere, uansett. Hele økosystemet bør ha en gevinst. Så det ikke bare brukergevinster, det også gevinster for de som leverer tjenesten. Det ikke noe vits I å lage verdens beste brukerprøvelse hvis virksomheten som leverer også ikke får noe ut av det, får en effekt eller verdi. Utifra det her så skjønner du at vi har kommet et stykke på vei, men vi har også noen utfordringer. Om vi nå snakker om NAV versjon 1.0 eller 2.0, det kan egentlig Trude dømme etterpå. Men vi I hvert fall nå jobber vi ser ikke på versjon 1 eller 2. Vi jobber utifra den metodikken som ligger, og så får vi se hvordan vi havner ut på skalaen til Trude. En. Altså, gode brukermøter, det blitt en veldig tydelig del av NAVs virksomhetsstrategi og langtidsplanen vår. Og det tilbake til det som Trude sa om lederforankring, og at det her befestet helt øverst I organisasjonen. Det veldig bra at vi har digital agenda, og vi har digitaliseringsunderskrivet, men det hjelper ikke egentlig hvis toppledelsen ikke mener det. Så vi må ha en toppledelsesforankring, og den må hjelpe til å få trykt det her budskapet nedover organisasjonen. Det helt avgjørende. Så det med gode brukermøter. Det handler om innovasjon. Og derfor har jeg også tatt med den modellen her, som egentlig en modell fra et... jeg tror det noe som heter Stanford School of Design, som bruker den modellen, som bruker de innovasjonsprosesser og designprosesser. Men jeg mener at den også treffer I det aspektet vi snakker om nå, altså tjenestutvikling. Og den sier noe om samhandling og samskaping. Altså innovasjonen skjer når alle de tre perspektivene her møtes og jobber sammen parallelt. Alt for ofte så ser vi at for eksempel et initiativ kommer fra en fagavdeling, og de jobber lenge alene, og så pitcher de et eller annet inn mot IT eller et designmiljø, og så får de veldig kort tid på å levere noe. Da får vi ikke den gode samskapingen som lager gode brukermøter. Så har jo også tjenestedesign gjort det at vi har skjønt bedre hva brukeropplevelse egentlig handler om. Jeg har selv skrevet brukerhistorier som produkteier, der det står applikasjonen skal ha god brukeropplevelse.
det jo ganske høle huet, egentlig, å si noe sånt. Eller vi kan si at den knappen der på den ene siden har en dårlig brukeropplevelse, eller en god brukeropplevelse. Det et veldig snevert perspektiv, og det har vi nå skjønt at det ikke fruktbart å snakke om. Så nå snakker vi mer om at brukeropplevelse totalopplevelsen av hele tjenesten, og ikke bare en liten del. Og at det handler om brukerens tanker, følelser, mål, motivasjon, kontekst. Når alt det stemmer overens, så får vi den handlingen som riktig, og som gir effekt og gevinst og verdi for alle som involvert. Og når vi snakker om da riktig brukeropplevelse kontra god brukeropplevelse, da mener vi egentlig at jeg har prøvd meg på en liten definisjon av, eller en beskrivelse av forskjell mellom god og riktig. Og jeg mener at hvis vi har en riktig brukeropplevelse, så vil den gi effekt og verdi til alle involverte. Snakker vi om god brukeropplevelse, så det den som faktisk bruker den tjenesten, eller applikasjonen, eller prosessen, som får opplevelsen og verdien. Men økosystemet rundt får ikke det verdien. Yes. Så det å lage gode tjenester, som faktisk trigger handlinger, som igjen gir gevinst, det like mye forståelse av psykologiske prosesser som skjer hos bruker når brukeren møter en tjeneste, som det å bare lage et godt grensesnitt med knappe på riktig plass, riktig bruk av farge og god balanse I mellom bilder og tekst. Så har vi den, brukersentret metodikk for tjenester av digitale tjenester. Nei, for design av digitale tjenester. Dette jo da, det nå berømte brukerreisen, brukerferden, service blueprint. Altså det mange navn på det verktøyet, eller den metoden, som det her da, bildet representerer. Og metoden ved å lage brukerreiser, da det en veldig godt verktøy for å vise, altså sammenstille hva bruker, forretning og systemer, hvordan de samhandler på en veldig visuell måte. Så det egentlig den beste verdien av brukerreiser å se helheten utifra brukerperspektiv. Og gjennom å bruke brukerreiser, eller hva vi nå kaller det, så sikrer vi at brukerfokus med oss gjennom hele utviklingen. I tillegg så gir det et veldig godt verktøy for å snakke rundt, altså det visuelt, alle kan forholde seg til det, alle finner sin del I reisen eller I prosessen, og kan relatere seg til det som står der. Så det skaper en felles forståelse og et felles utgangspunkt. Og det skaper en bedre samhandling når vi skal lage det produktet som vi skal lage. Den jo sikkert ikke en uke for oss, men iterere, lære og feile så tidlig som mulig. Det jo den fail fast, fail early. Vi har skjønt at alt kan testes, alt kan verifiseres. Det ikke bare en knapp eller en liten del av en prosess. Alt kan prototypes, alt kan testes. Det være seg også hvordan vi legger opp en fysisk prosess, et møte mellom to parter som ikke digitalt. Og prototyping kan gjøres når som helst I prosessen, ikke bare når vi I utvikling, men også når vi tester hypoteser. Og så har vi gjort brukerinsikten,
Vi har samlet inn en haug med kunnskap, analysert det, systematisert det. Og da det greit å lage noen hypoteser og teste dem mot brukergrupper, og se om den hypotesen riktig. Kan vi gå videre med den hypotesen? Må vi kaste den, eller må vi endre den? Så hypotesetesting også veldig nyttig, og ikke bare teste et produkt når du har det. Testing eller prototyping hjelper oss å gå fra noe som veldig abstrakt til noe som veldig konkret på veldig kort tid. I stedet for at vi skal legge våre kloke hoder I brøt og tenke oss frem til en mulig løsning, så tester vi det. Kjører hypoteser. Kommer raskt til målet med den bruken av den metodikken. Så sier vi at den beste brukeropplevelsen den du ikke må forholde deg til. Og da begynner vi å snakke om automatisering, big data, prediksjon. Hvorfor skal vi be brukere å gjøre noe som de egentlig ikke trenger å gjøre? Vi må ta sterkere grep på prosessene og skjule det som brukeren ikke nødvendigvis trenger å gjøre. Det må vi fikse på en annen måte. Så hva kan automatiseres, forenkles, fjernes eller gjøres på andre måter for å realisere brukerens innsats på oppgaver vi kan løse bedre? Vi har begynt så smått på det her I NAV. Vi har for, nå husker jeg ikke når vi lanserte den pensjonssøknaden, 2014-2015. Aldersmasjon, søknad, innsending, du får svaret 5 minutter rett på. Basert på sjekk av vilkår. Og hvis hva skal jeg si, det en helt sånn A4-søknad, så får du svaret 5 minutter etterpå. Der vil vi prøve å implementere også på andre områder som vi NAV administrerer, som dagpenger, foreldrepenger, sykepenger. Og det store, store områder som veldig mange brukere faktisk treffes av. Vi bruker å si at vi har mellom 2,8 og 3 millioner brukere. Jeg vil driste meg å si at I hvert fall 60-70% av den totale brukergruppen treffes av de ytelsene jeg sa nå. Så det store tall. Så vi må automatisere så mye som mulig basert på det vi kan samle inn. Både fra egne baksystemer, men også fra samarbeidspartnere og andre steder. Og så selvfølgelig det å sjekke det ut mot GDPR, altså personvernforordningen, hva vi får lov til. Og hvis vi ser at det noe vi ikke får lov til, så må vi kanskje utfordre litt. Kan vi få lov til likevel hvis vi gjør ditt og datt. Så det som vi også prøver å si noe I NAV at vi ønsker å flytte saksbehandlingen ut til der vi møter brukeren digitalt. Vi ønsker å egentlig redusere tiden vi bruker på saksbehandling internt til å faktisk dytte saksbehandlingen ut I møte med bruker. Ikke nødvendigvis at bruker skal saksbehandle egne sak, men utifra den dialogen vi legger opp til, og den informasjonen vi vet om bruker, og den informasjonen bruker legger inn som seg selv, så blir vedtaket produsert utifra det. I stedet for at det skal sitte 300 personer I internt NAV og saksbehandle pensjonssøknader. Kjendisdesign jo ikke kun knyttet til utvikling av digitale tjenester. Alle møter med brukere, også fysiske møter, eller dialog av en eller annen art som ikke går digitalt, der kjendisdesign veldig nyttig og utfordre sannheter som kanskje kan gjøres på en annen måte, og vi får en verdi og en effekt for alle involverte. Så forenkling og forbedring av prosesser og skape gode arenaer for samarbeid og dialog. Kjennes design et utmerket verktøy for oss å lage den type tjenester.
Innsikt, kunskap jo essensielt. Vi må vite, ha innsikt om brukeratferd, behov, teknologi, informasjon generelt sett, og de situasjonene og de kontekstene bruker i når de kommer til oss og velger brukernes tjeneste. Så det fort gjort å hive seg ut I innsiktsverden og samle og samle og samle og samle til du vet så mye at du ikke vet hvor du skal begynne. Det har vi vel kjent på selv også. Så det vi har sånn et kontrollspørsmål til oss selv nå egentlig hvor mye innsikt nok før vi kan begynne å agere på innsikten. Det en veldig viktig bevisstgjøring, slik at vi ikke bare spinner videre på innsiktsbordet og aldri blir ferdig. Vi har flere måter vi gjør det på. I vår så utlyste vi egne FoU-midler, der vi ba om innspill fra private, om hvordan kan vi bli smartere på bruk og interaksjon. Samarbeid med høyskoler og universitet. Vi har etablert et eget team internt I NAV, der vi diskuterer, eller der vi faktisk en av de viktigste jobbene de gjør å faktisk samle innsikt og produsere hypoteser på bakgrunnen av det og teste det. IT jo sentralt når det gjelder tjenesteutvikling, I hvert fall digital tjenesteutvikling. De har gjort veldig mye nå siste tiden ved å effektivisere og strømlinjeforme sine prosesser, slik at vi I større grad får til kontinuerlig levering. Og at vi kan pushe leveranser ut tidlig, og vi kan iterere rundt leveranser I produksjon. Der har jeg gjort veldig mange grep, jeg kunne nevnt, men nå ser jeg at jeg har begynt å få dårlig tid, så jeg skal gasse på. Jeg kan komme og spørre meg I pausen. Gevinster, jeg har nevnt noe om det. Det mange gevinsteiere. Det vi som virksomhet, det bruker, det samhandlere, og det samfunnet generelt. Det jeg tenkte å si om dette at uttak av gevinster, det forutsetter at det et godt innføringsarbeid. At den applikasjonen som, eller tjenesten som, som legges ut faktisk blir forstått, både internt og eksternt. Og så det da endringsledelsen. Nå har jeg dårlig tid. Ok, da avslutter jeg med denne. Hva skal vi bli bedre til? Altså, vi har jo begynt. Vi har begynt å skrape I servicedesign-overflaten. Men det vi bør bli bedre til, jo å øke bruksområdet for tjenestedesign. Altså ikke kun knyttet til, til tjenesteutvikling, men også til andre prosesser. Strategiarbeid, for eksempel. Designe fysiske møter mellom oss og bruker. Kanskje til og med designe lokaler. Kanskje vi kan bruke tjenestedesignet til det? Vet ikke. Vi må tenke helhet. Vi veldig, fortsatt veldig flinke til å tenke deler av et større kompleks. Og det jo litt grann kanskje fordi at vi har en prosess I NAV som veldig fokusert på å scope ned og skjønne, hva skal jeg si, få håndterlige og forståelige enheter å jobbe med, I stedet for å ta hele brukaspektet, spørre bruker, ja, velkommen til NAV, hva kan vi hjelpe deg med? Så det veldig behagelig og komfortabelt å scope ned. Der må vi bli mer dristige. Og utfordre. Så brukes det kun av prosjekter. Jeg tror at fagavdelinger kunne I større grad brukt tjenestedesign I sitt tjenesteutvikling. Ja, jeg tenkte egentlig å hoppe rett til den siste. Mer co-creation. Det jo et vakkert engelsk ord. Jeg har oversatt det til samskaping.
Og det nettopp det at tjenestene må utvikles I samarbeid med den som skal bruke dem. Hvis ikke, så vil det ikke gi den effekten. Der må vi bli flinkere, og det vi må bli flinkere fra å gjøre det gjennom hele utviklingsprosessen. Nå vi til dels veldig flinke til å ta det helt innledningsvis for å sjekke ut behov og adferd, men så mister vi samarbeidet etter hvert. Så vi må dra det samskapingsaspektet med oss videre gjennom hele prosessen. Da har jeg brukt alt for mye tid. Takk for meg. Da får du her en drikkeflaske, et kunstfat og en sjokolade. Takk for innsatsen. Så det sånn at den siste foredragsholderen på sesjonen I dag, hun så dere for ikke så veldig lenge siden på scenen I plenumssalen. Vi har rett og slett fått med oss en helt lynfersk fylyktsprisvinner. Trine Lind fungerende seksjonssjef for digitalisering I byrådsavdelingen for finans I Oslo kommune. Hun utdannet forvaltningsinformatiker og leder Oslo kommunes program for elektroniske tjenester, og jobbet I mange år med digitalisering I offentlig sektor. Vi møttes første gang I fornyingsdepartementet tilbake I sikkert 2006 eller et eller annet sånt, så dette en lang historie med å jobbe med digitalisering I offentlig sektor. Og Trine skal snakke litt om erfaringer fra Oslo kommune, men har også hatt en sentral rolle I et initiativ fra Skate på tverrsektoriell enhetlig tilnærming. Vær så god. Takk skal du ha. Skal vi se. Der den på. Platt. Å drive brukerrettet digital offentlig utvikling I offentlig sektor ikke for pyser. Og det tror jeg mange av dere kjenner på som sitter her I salen også. Jeg kan belyse dette ut fra Oslo kommune med sine mer enn 50 000 ansatte, 50 mer eller mindre autonome virksomheter, 350 fagsystemer, 300 tjenester og en rekke juridiske og tekniske grensesnitt opp mot mange ulike statlige etater. Da kan det å lage gode og helhetlige tjenester for innbyggere til tider føles ganske umulig. I dag møter innbyggerne våre et mylder av ulike løsninger og prosesser. Og innbyggeren vil ha ulike roller I ulike livsfaser. Men når hver etat eller virksomhet lager tjenester og løsninger hver for seg, så vil det fort oppleves kaotisk, lite sammenhengende og lite brukervennlig. Og dette bildet bakgrunnen for hvorfor Oslo kommune over tid har tatt I bruk tjenestedesign og innbyggereiser, og også var medvirkende faktor for å få etablert et felles prosjekt I skatesammenheng for det vi kaller metodikk for enhetlig tverrsektoriell tilnærming. Og nå snakker flere og flere om tverrsektorielle tjenester og grensesnitt, eller tjenestekjeder, etc. Og det jo bra om dette blir den nye snakkisen. Det jo for så vidt også blitt et krav til statlige virksomheter at de skal jobbe med tjenester på tvers av virksomheter I det nye digitaliseringsrundskrivet. Og hvorfor fokuserer vi så mye på det? Jo, fordi en tjenesteprosess overfor en innbygger sjelden tilhører bare en etat eller en virksomhet. Og hvis vi skal lykkes med å sette innbyggerne I fokus, så vi nødt til at offentlig sektor ser denne helheten og tar brukerreisene på alvor, og at vi har en felles og helhetlig tilnærming til utviklingsprosesser. Samtidig så dette komplisert. Dette skjer ikke av seg selv. Og det ikke noen ny idé, den tanken om helhet og sammenhengende tjenester ved at livshendelser gjennom livssitt, etc. Og Aril Haraldsen har skrevet en veldig god artikkel om utfordringsbildet på dette her, Så det en grunn til at det vanskelig. Og det handler jo selvfølgelig da mye om mål og styringsstrukturen,
og ledelsesforankringen som også Trude var var inne på innledningsvis. Men gjennom arbeidet med tjenestereiser så har det gitt flere effekter for kommunen. Og bakgrunnen for at vi har valgt å fokusere på mer enn det øverste laget som kontaktpunktene innbyggerne møter, og utdyper dette gjennom flere lag, sammensatte. Men vår erfaring at nøkkelen til å nå målene å være tverr. Som i tverrfaglig og tverrsektoriell. For når tjenestedesignere skaffer seg innsikt og lager målbilder, så ikke det nok. Det litt sånn som Trude også var inne på. Det må forankres på ledelsesnivå. Det ikke nok at tjeneste eller webredaktør eller hvem det var tidligere som sa at dette funker ikke. Det må være flere og en ledelse som skjønner hva stoppunktene Så derfor så må vi jobbe med fagfolk fra flere disipliner for å analysere og forstå hvilke hindre som må overkommes og hvilke plattformer man skal bygge videre på, enten det det organisatoriske, det juridiske eller det tekniske. Den utbredte myten om at regelverket hindrer digitalisering en illustrasjon på dette. Vår erfaring at det sjelden regelverket alene som hindre. Det som hindrer digitalisering manglende involvering og bruk av jurister tidlige prosesser for å forstå utfordringene og å utnytte handlingsrommet og mulighetsrommet. Digital modenhet trengs derfor i flere lag, og det det vi har jobbet med. Det å analysere systemer, organisasjoner, informasjonsflyt og regelverk helt sentralt. Det å sikre realisering av brukerreisene handler om at man får felles målbilder som langsiktige, og som gjør at man kan think big, act small. Dele opp den brukerreisen, prøve ut smidige prosesser rundt enkelte elementer i prosessen for å se om det fungerer. Og det å ha målbilder som dekker på tvers og inkluderer flere virksomheter og synliggjør de tverrsektorelle grensesnittene, viktig både for ledelsesforankringen og forståelsen, men også som et veldig fordi en sånn forankring fører til at vi klarer å bryte ned siloer og fokusere på innbyggerens helhetlige behov. Når vi synliggjør det så tydelig, så kan selv ikke lederne se bort ifra stoppunktene som oppstår hvis de bare digitaliserer sin egen sektor. Så det var også noe av bakgrunnen for disse to områdene som ble valgt, ny i Norge og ny bedrift. Var områder som man så gikk på tvers av både kommune og stat, på tvers av virksomheter, etc. Og hvor det var store volum og store utfordringsbilder som man kunne se nytte av og derfor bruke disse brukerreisene som eksempler på hvorfor vi må gjøre noe og jobbe annerledes med helheten og det tverrsektorelle. Så prosjektet har utarbeidet brukerreiser for disse to områdene. Designprinsipper, synliggjort noen tiltak på kort og lang sikt, og synliggjort utfordringer og behov. Så hva har vi møtt på? Jo, ting tar tid. Men ofte så det ikke nødvendigvis så veldig kompliserte årsaker eller problemer som man møter på. Det kan være, og det var litt det jeg føler vi har snakket om tidligere også, det handler om manglende utfylling, det handler om fritekstfeil, eller vanskelige spørsmål som man ikke får veiledning eller forstår konsekvensene av. Som gjør at saksbehandlere kanskje i stor grad mottar ukomplette saksgrunnlag, som gjør at de returnerer saker kanskje til innbyggere mellom virksomheter, fordi virksomhet A ikke kan utføre sin jobb, fordi den ikke har riktig dokumentasjon, og virksomhet B ikke visste hvilken dokumentasjon som var nødvendig og hvilke hensyn man tok. Dermed så går saker i loop, og det stort sett innbyggerne som i stor grad rammes av tidsmessige årsaker, men vi ser også at det har mye å si på den interne effekten. Dette jo helt unødvendig i veldig mange tilfeller hvis man jobber mer med områdene og analyserer og går inn i problemområdene. Næringsetaten i Oslo har klart å få næringslivet, de som driver i Oslo, til å levere komplette opplysninger til riktig tid fra en prosent på 53 før de begynte med digitalisering til å være oppe i 93% gjennom kontinuerlig forbedring og proaktive løsninger. Og det litt av det Feilonas eksempel også, som jeg liker veldig godt, som jeg tenker det må vi ta med oss. Hvordan kan man nettopp jobbe med den type analyser på hva som ikke funker, og hva koster det samfunnet vårt, for å se hva som må gjøres. Tilsvarende, samme informasjon registreres mange ganger.
brudd på once only-prinsippet, som et av de tingene vi snakker om, som for så vidt utfordrer personvernet, men I dette eksempelet så har det ikke... Her det eksempler hvor virksomhetene absolutt har hjemmel et cetera til å hente opplysningene inn, men likevel så ser man at de som søker og skal fylle ut skjema, kan fylle ut skjema, men det veldig få opplysninger som henter inn automatisk, og gjentatte registreringer gjøres på alle virksomheter, kreves alle virksomhetene, og I stor grad så årsaken at det ikke de henter inn informasjon fra offentlig felles nasjonale registre, som vi på en måte pålagt å bruke. Så det jo helt underlig at vi fortsatt I 2017 der. Og det fører til at I løpet av en etableringsprosess og det første driftssyklusåret, kan en etablerer restaurant risikere å fylle ut 20 skjemaer I løpet av det året, til nesten veldig mye av de samme virksomhetene, og det kommunale, statlige og også private virksomheter. Gjentatte registreringsprosesser litt av samme problematikken for så vidt, men her har vi sett eksempel på hvordan vi I større grad må ta ansvar for helheten. Det henger sammen, informasjonen, men virksomhetene får det ikke til å fremstå som for innbyggerne. Derfor så fremmes et behov for samordnet registrering. For arbeidsinnvandrere vil det bety en samordning på tvers av politi, skatteetaten og NAV. Det betyr jo selvfølgelig ikke at alle skal få innsyn eller tilgang på alt. Her må vi tenke sånn som med avmelding. Det veldig lett å gjøre disse tjenestene slått sammen enkelt for innbyggere, veldig enkelt også for virksomhetene. Og I tillegg må vi påse at de sentrale registrene basert på behov. Bruk av registre avgjørende for å bidra til at de oppdaterte og har god kvalitet. Og det unngår at vi sitter med egne duplikater. Det utarbeidet et sett på bakgrunnen av at man så disse behovene for noen felles overordnede designprinsipper når man jobber med tjenesteutviklingen. Jeg skal ikke gå inn på de på grunn av tidsperspektivet nå. Men hvorfor det da likevel så vanskelig, kan man spørre seg. Og da ser vi at vi kommer ikke utenom styring, finansiering og organisering. For når nasjonale fellesprosjekter skal finansieres, så skjer det oftest etter ekornmetoden. Jeg tror det var Kristine Bergland som brukte den metaforen første gang. Du finner litt her, og du finner litt der, og du har aldri finansiert lenger enn rundt neste sving. Og prosjektledere for slike fellesprosjekter, som Skate også et eksempel på, bruker enormt mye tid på å komme I gang og få organisert og etablert et prosjekt. Mye mer tid på det enn på å gjennomføre selve prosjektet. En kjempeutfordring for offentlig sektor hvis ikke vi tør å ta tak I det. Og så det jo sånn at styring og finansiering av fellesløsning vanskelig, så jeg skjønner det. Og ofte det sånn at ressursinnsatsen må gjøres et sted, og gevinstene kommer et annet sted. Og vi mangler metodikk for denne problematikken I offentlig sektor. Så, og det også litt ref. Arild sin artikkel på den bør leses. Men det mulig, det finnes metodikk der, vi må tørre å tenke nytt. Og vi har sett I Oslo kommune så har vi klart å kombinere gevinstmetodikken og prosjektstyringsmetodikken med å jobbe smidig DevOps og kontinuerlig forbedring. Sånn at det mulig også innen dagens metoder å få til den smidigheten, men det krevende. Og det krever også selvfølgelig vilje og evne fra ledelsen, men det tar fortsatt for mye tid, så vi står fast ved at dette tema, styring, organisering og finansiering, også det som rammer området vårt på tverrsektoriell tilnærming I veldig stor grad, mer enn det tekniske. Så utkastet til rammeverk handler om tjenestedesign og brukerreiser, må legges til grunn som metodikk. Vi må ha felles designprinsipper, brukerinvolvering gjennom alle faser av tjenesteutviklingen, og at man må få på plass en nasjonal prosess for styring, organisering og finansiering. Til slutt, nå hoppet jeg veldig, for det ser ut som jeg har dårlig tid, så har vi jo allerede fått skryt og ære, og det stolthet og veldig moro selvfølgelig, å trekke fram min side. Men grunnen til at jeg trekker den fram her, for det handler om at vi har erfart at vi klarer å realisere tverrsektorielle grensesnitt gjennom å slå sammen prosesser og håndtere prosesser på tvers, gjennom å bygge proaktive tjenester I større grad, og gjennom ulike eksempler kan vi vise på det.
Men selv om ansvar og organiseringen helt lik som før, vi har skjult det organisatoriske kompleksitet gjennom å bygge effektive og brukervennlige helhetlige tjenester på overflaten nærmest. Og det, så det mulig. Men avslutningsvis må man kanskje også si, husk at innbyggeren ønsker ikke et enkelt digitalt skjema. Innbyggeren vil jo ikke ha et skjema I det hele tatt. Og det jo litt det som NAV tok fram, at det beste brukeropplevelsen den du ikke må forholde deg til. Sånn at for eksempel beboerparkering I Oslo. Innbyggeren vil at kommunen skal vite at han bor I et område som har beboerparkering, at han har bil, og at han dermed får automatisk tildelt tilbud om beboerparkering og betalt denne digitalt. Og det har vi nå fått til I Oslo. Tilsvarende metodikk eller tankesett brukte vi rundt eiendomsskatt. Klarte å innføre det på enormt kort tid, takket være felles løsningstankegangen, etc. Og det det vi jobber nå enormt med å få til, også på barnehageområdet. I fjor så var det 17 000 familier som gikk glipp av nedsatt barnehagebetaling, fordi de ikke har kanskje kompetanse, kjennskap til, etc. rundt at dette en tjeneste og en rettighet de har. Så det å jobbe mer proaktivt og involvere innbyggerne og forståelse for dette ved å utnytte hverandres data og utnytte de tverrsektorelle grensesnittene, så kan vi definitivt sikre at innbyggerne får ivaretatt sine rettigheter og plikter, og samtidig så gir jo dette effektiv iverksetting av politikk, og det jo det vi I offentlig sektor I stor grad jobber med. Tusen takk for meg og oppmerksomheten.